Ja, men vi tar ikke videre til andre runde, men det er vel med et nødskrill, kan vi si. Ja, det kan du si. Det var en skikkelig dårlig cupkamp, så hovedmålet før kampen, det nådde vi jo, å vinne og gå videre, men måten det skjedde på som vi fremstod, det var jo ikke godt nok. Det var det ikke. Vi føler jo med helt kontroll i første omgang, trille en del ball, men i andre omgang kommer de ut og er aggressive, og da henger vi ikke helt med. Nei, for det ble litt for lett for oss i starten der, og så skulle vi begynne å flotte oss, vet du, og da, så lett er det ikke, ikke sant? Da må vi begynne å trua litt igjen og flytte beina og ikke juksa defensivt, for da kan vi rygge ut mot sånne lag, det kan vi. Nei, jeg synes vi egentlig får en god start, og så får vi de øverlighet, og vi har en periode der de som styrer med litt for mye, men så gir vi ikke opp, vi kjemper ikke sakte og sikkert inn, og egentlig kommer vi ikke høyere i banen og vinner duellene på dem, og AK vel en negativ utvikling gjennom hele kampen, synes jeg, der de slår mer og mer langt og blir mer og mer utrygge, og det er klart det er en selvtillit vokke, må du se det. Ja. Første omgang så har vi noen småting som vi er litt for slovende. Vi håper seg med at vi ikke tar vare på ball, og vi får brudd i modet, vi diller for mye plass for å slippe ball og bevege oss. Det var vi, jeg håper seg klar over, gjorde med det, så ble vi straffet mot dem, og det ble vi i første omgang, og ligge under kanskje litt fortjent til pause. Andre gang så føler jeg faktisk at vi er et bedre lag, og vi fortjener faktisk til en utligning i hvert fall. Og synes jeg absolutt på seg en godkjent som vi må ta med videre og på seg opp på seriekampen på mandag. Så jeg føler vi var faktisk i andre gang som sagt bedre lag enn de. Og det synes jeg er litt mot andre divisjonslag, mer tredje divisjonslag, at vi kan hvis vi vil, og det viste vi absolutt i dag. Det er liksom hvert år på når du er i tredje divisjon, så er det sånn at du kjemper gjennom kvalik, så får du det andre divisjonslag som er kommer her for å få et resultat, og så spiller du tålig greit, så får jeg ikke marginer mot sånne lag ofte. Det, ja, det er kjedelig.